Skjena da! Hallo folkesalks! Ok. Hello folks! Hvordan henger den? Henger den bra? Ja, bra. Klokka er 4:15. Og grunnen til at det ser ut som jeg akkurat har våknet er fordi at jeg akkurat har våknet. Jeg må ta tak i livet mitt. I hvert fall, det har blitt en del vlogger i det siste, men... Cirka nært litt vlogs. Jeg har i hvert fall ikke fått noen klager på at jeg har vlogget litt mye. Jeg har jo ikke vlogget mye, jeg har lagt ut 2 vlogger. I morgen skal jeg legge opp en postvideo. På søndag kommer det... Ja, i dag er det 1. mars, det er derfor jeg sier liksom... Fordi jeg er i forrige uke hos dere. Dette kommer ut uka etter. På søndag kommer det opp den videoen med Spock. Jeg gleder meg, jeg er så jævlig nysgjerrig på hva dere synes i denne videoen. Og så... Kommer den her opp på tirsdag. Så jeg har ikke lagt ut så mye vlogger, jeg har lagt ut 2. Slutt å klage, Nelly. Okay. Kom til poengene, Nelly. Hva er det du prøver å si, ass? Jo, det jeg prøver å si dere er at Tina og Ellen kommer til meg om ikke så lenge. Hva skjedde med stemmen min? De kommer om sånn 2 timer ish. 1,5 ish. Og så skal vi... Vi skal starte kor. Nei, vi skal spise taco og kanskje se film og sånn. Og så skal vi ha photoshoot! Vi skal ha fotoshoot, så jeg tenkte at ja, men da rydder vi litt, så blir det bra. You can run free, I won't hold it against ya. You do your thing, never wanted a future. Fuck if I knew how to put it romantic. Speaking my truth, there's no need to panic. No, let's not put a label on it. Let's keep it fun. We don't put a label on it, so we can run free. Yeah, I wanna be free like you. I'm a cool girl. I'm a cool girl. Eyes cold, I roll my eyes at you, boy. I'm a cool girl. Før jeg begynner å sminke meg, jeg har gått og ryddet litt mer nå, mer enn hva dere har sett, sånne småting og sånn, men jeg vil bare si at før jeg går og sminker meg, så siden vi skal ha fotoshot og sånn, så må jeg være pen igjen, så kjøpte jeg i går en NYX Foundation, wow, Nelly. I nude, tror jeg. Ja, og jeg er veldig usikker på om den her er riktig farget til meg, men det finner vi jo fort å gjøre på. Men så bare lurer jeg på at det er dere som vet sånn her dyretesting og bla bla bla. Jeg vet at jeg kan google det her lett, men jeg har bare ikke fått drevet meg i det til å gjøre det. Er NYX testet på dyr? Ja, det er bare det jeg lurer på. Og så har jeg kjøpt vipper fra House of Lashes. Om jeg er veldig sikker på at det her ikke er mink, men at det er... Ja, syntetisk. Syntetisk hår. Bra. Så kjøpte jeg meg mascara, fordi det var 50 kroner. Jeg bare, ja, jeg trenger en mascara. Så ja, det var de 3 tingene jeg kjøpte. Det var det. Og jeg håper ikke NYX er testet, fordi jeg har kjøpt det her. Og jeg er så jævlig fornøyd med det, og primeren min. Og jeg har så mye sminke fra NYX. Og jeg håper virkelig ikke NYX er testet på dyr. Åh, hvorfor kan jeg ikke sjekke dette selv? Ok, nå går jeg og sminker meg. Og så ses vi snart. Da er jeg ferdig igjen, syns dere. Angående den NYX foundation, så var den alt for oransje. Faen! Så jeg måtte blande den med den andre foundationen som jeg har, som er min favoritt, og jeg finner ingen som er bedre enn den. Men den er så jævlig dyr til å være så liten, så jeg må prøve å finne en rimeligere løsning på det. Ja, nå så kommer straks Ellen, fordi Tina er treig som alltid. Neida, hun skulle jobbe litt videre eller lese litt eller noe sånt, så Ellen kommer straks. Og før hun kommer, så tenker jeg, herregud, jeg begynner å bli jævlig sulten, jeg har ikke spist i hele dag, det er liksom, what the fuck. Så tenkte jeg i hvert fall nå at jeg skulle redigere postvideoen som skal opp i morgen. I hvert fall redigere så langt jeg kommer. Jeg kjenner jeg gleder meg jævlig mye til taco akkurat nå. Jeg er så ekstremt sulten at jeg tror jeg spyr. Ok, dere. Det er en ting jeg har tenkt på som kunne vært litt gøy. Jeg har lyst til å starte en ny serie. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal på en måte bygge det opp. Jeg har ikke tatt opp med Nordic enda. Om de har noen liksom, løsninger eller...
du har noen ideer til hvordan jeg kan gjøre det, men den serien jeg liksom har tenkt til og har lyst til å begynne med, det er, den skal hete noe sånt som jeg tar tak i livet mitt, altså, fordi greia er at jeg ligger i senga stort sett hele dagen, med mindre jeg enten stikker ut og jobber i barnehage en dag eller to, eller at jeg skal filme, eller at jeg stikker på Nordic, liksom. Ellers så ligger jeg i senga, jeg vet ikke, det skjedde, det begynte å skje smått rett etter at Camilla dro, så det kan hende at det bare har skjedd fordi at jeg rett og slett kjeder meg. Fikk jeg melding? Eller om det er fordi at jeg har problemer med å... Nei, det var tynn, ja. Problemer med å ta tak i livet mitt, liksom, måtte jeg si. Og da tenkte jeg på en måte at jeg skulle ha det litt sånn... På en måte vlogge det, altså ha det som en dokumentar om hvordan... Fordi det kan være flere som sitter i min posisjon, som på en måte kanskje ikke har noe jobb, eller som naver, fordi det og det og det, og som på en måte har lyst til å ta tak i livet sitt, men vet ikke helt hvor man skal starte hen, fordi dere vet jo det at jeg er jo en kanal hvor jeg på en måte vil hjelpe folk, da. Jeg vil jo hjelpe folk på forskjellige områder med depresjon, angst... Ja, dere skjønner greia. Og jeg er jo som sagt en veldig åpen kanal, og jeg tenker at det er ingenting på en måte jeg synes er flaut. Jeg vil ikke være en person som later som at klokka er 12 når den egentlig er 6 på kvelden, og jeg har akkurat stått opp og jeg stod på klokka 8, og jeg begynte hverdagen min da, liksom. Eller begynte dagen min da. Så jeg vet ikke, kan ikke dere si fra om hva dere syns i kommentarene, og eventuelt... Komme med forslag om hvordan jeg kan gjøre det. Fordi det er noe jeg har veldig lyst til. Når den vloggen her kommer ut, den kommer ut på tirsdagen, så er gullsnutten, nomineringen, stemningen ferdig. Jeg er så spent. Fy faen, jeg er spent her. Det blir bra. Nei, nå må jeg redigere litt før Ellen kommer, og så ses vi snart. Er det her sånn faktisk? Nei. Jo, du må se. Jeg skulle leke sexy, og så mistet jeg. Vi gjør det på nytt. Jeg bare dro opp jakka min, og så spratt hele vloggkamera ut av lomma, bare dunk, rett i bakken. Yes. Vi har funnet litt av det vi skal ha til taco, og så må vi ha salat. Jeg spiser ikke salat, eller hvis jeg har det, så kan jeg spise det, men jeg kjøper aldri salat selv, for å si det sånn. Her har vi Camilla. Dere har sett han der beinene, den der, where's my berry? Ja, ikke sant? Og jeg og Camilla, vi hadde en sånn liten morsom greie, så hun kaller meg for Brunkeberry, siden jeg har rødt hår, ikke sant? Da har hun min vindrue, fordi hun er mørk. Ikke sant? Så hver gang jeg ser vindrue, så tenker jeg på Camilla. Kan vi fokusere på det? Og det vi skal, Tina! Åh, det var så søt! Jo! Men har du ikke noe? Det ser ut som kyllingvinger, bare i salatform. Det ser ut som kyllingvinger. Take me home! Avokado har jeg hørt mange ha på taco. Ja, det er digg, det. Oi, de var steinhære. That's what she said. Oi, de var alt for myke da. Nei. Er de ikke det? Nei, de er ikke for myke. Det er fordi jeg har trykket på de allerede. De var enda mykere, ha det. Nei! Oi, ok. Å nei! Skal vi bare dra nå? Vi har muligheten nå, eller? Ja, nå løper vi. Run! Åja, ta den vognen, eller liksom. Den gidder ikke jeg ta. Jeg er fittetrynne. Vet du hva du er, Tina? Fittetrynne! Hva har du gjort med? Det var... Jo, sånn her... Sånn her. Har dere tacosaus på? Åh, du er så mye teit. Åh, hva slags dipp var det? Nei, du er den verste dippen. Det er den beste! Sterke holdet dippen er den beste. Skal ikke ha meg, men det brenner. Vi skal ikke ha... Den brenner! Du brenner. Sjelen din brenner. Jævla djevel. Baksnakking. Ikke baksnakking, rett snakking. Jeg snakker bak ryggen din. Nei. Du snakker bak ryggen din. Hvis du skal ha sånn dipp, så må du kjøpe den til brenner da. Ja, men vi tar bare litt av den og legger opp den her. Kan vi kjøpe, jeg kan spise hvis jeg vil, en hel rømmeboks på taco, så da kan jeg kjøpe den til rømme. Jeg bare gjentar at Tina er 19 år, det virker ikke akkurat sånn, men det er hun. Selvfølgelig må du det. Er det noe jeg bare skal kjøre hun inn her? Får du ikke vondt i lårene av å sitte sånn? Nei. They see me rolling. Tenk at jeg bruker opp alt minnet mitt på det her. Kan du gå av nå? Og så må vi ha drikke da. Jeg føler det er bare jeg som...
tenker sånn, hva burde vi ha til taco? Fordi vi her er så jævlig opptatt med sosiale medier at det er helt grusomt. Har dere lyst til å se en film eller noe mens vi spiser? Eller har dere tid? Ja. Hva da? Skal vi se film mens vi spiser? Og har du på sånn fyrsjøy? Ja. I dag er tegnet på. Fordi det er... Nei. Oi, det så ikke pent ut. Vær så til fjern. Da skal jeg i hvert fall ha med det. Ja, det var det jeg tenkte. Og så må jeg ha en... En mann. Oi. Zero sugar, you're right. Vi tar en med sugar. Men du kjøper en liten ovenskole? Ja, fordi den er kald. Så jeg drikker jo ikke varm kona. Åh, jeg skrur, jeg orker ikke 3 minutter. Bare se på måten min jeg kutter løk. Den funker. Den funker bra. Det var store biter. Traff du fingeren? Ja, det går fint, for det gjør ingenting. Yes, nå er jeg bra thumbnail. Tina går til angrep på Ellen med kniv. Shit, gikk det bra? Ja, men det er fordi kniven deres er ikke noe. Det er ikke våres. Endelig drar dere. Vi skal på butikken. Jeg skal kjøpe snus, og Ellen skal hjem, og Tina skal til foreldrene sine. Ja. Så er det foreldrene dine nå, da. Men Tina skal ikke hjem i leiligheten sin, da. Du, folk sover i gangen. Jeg holder på å si at de sover i gangen. Hæ? Skal du gå opp med noen klær? Nei. Hvorfor må alltid folk klage på at jeg går med så lite klær? Jeg får høre det fra abonnentene mine nå. Oi, går du ikke hjem i jakke? Oi, hva er det som bråker? Hallo, min går om 10 minutter. Jeg tror ikke jeg rekker. Nei, så får du løpe opp da. Er det lampa? Ja. Så lager lyden. Nei, det her kan vi gå nå. Den bare brrrr. Jeg fryser ikke. Takk for en fin dag. Thank you. Ja, men bli med i morgen da, Tina. Ja. Ikke gi blanke i bylarm. Vi er kulere. Nå skal jeg følge Ellen til trikken, og så skal jeg kjøpe meg senas. Jeg skal slutte å snuse. Skal du? Jeg slutter i sted, og nå begynner jeg igjen. Hei, pups. Nå har både Ellen og Tina dratt. Og jeg tenkte egentlig at faen, først må jeg redigere denne videoen som skal opp i morgen, fordi jeg trenger. Og så tenkte jeg egentlig at jeg skulle lage en video, men siden jeg var ferdig sminket og ja... Så jeg tenkte at, men da slår vi 2 fluer i en smekk, ikke sant? Så lager vi video når du først ser ut som en person, eller? Den vloggen her ble ikke så veldig lang, da. Men det gjør ikke noe. Det går bra. Jeg håper i hvert fall at dere likte vloggen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Gjerne også skriv til det jeg nevnte i stad. Det her med at jeg har lyst til å lage en sånn serie. Det er rett og slett tak i livet mitt. Så yes, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!